God morgen. Pia er ferdig i dusjen, og jeg... Det tror jeg ikke du skjønte, Guro. Nei, Pia går sånn her hele tiden. Ja. Nå er det vi driver og gjør overstand, fordi nå kommer snart det, og så skal vi ut til mamma og filme den siste lookbooken som skal ut i morgen. Det her er så hektisk uka vår, har vært, folkens. Vi har ikke rekt det før i dag. Nei. Men. Sånn skjer, og sånn er det bare innimellom, så da gjør vi det i dag. Det går fint. Jopp. Så vi har funnet fram klærne, og... Plus at vi skal teste noe hos mamma. Hvor har du lagt den? Der borte. Ok. Dere ser det etterpå. Yep. Men vi skal prøve. Vi kjøpte jo noen sånne der 1, 2, 3 poser bakemikser-ting på Home & Cottage, som vi skal teste en av dem hos mamma i dag. Og jeg gleder meg, for nå er det lenge siden vi har bakt. Ja, det er veldig lenge siden. Vi må få stek om. Ja. Da er frokosten servert. Jeg har lagd eggerøre. Den lagde jeg av 4 egg, litt melk og pepper. Jeg har ikke unnskyld, jeg har ikke salt i maten lenger. Så derfor så bruker jeg ikke salt. Så har Pia fått en skive med serranoskinke, for det var, vi hadde en skive igjen i kjøleskapet, så den ga jeg ikke å ha der. Og så er det sånn sognemor, eller hva det er for noe? Nei. Strandamor, eller i hvert fall sånn pølseting. Jeg har tatt litt ketchup på min. Vi skal nå lage muffins, og da bruker vi ting fra Home & Cottage. De muffinsformene her kjøpte vi for 29 kroner, og det var ganske mange, så de er egentlig en veldig bra pris. Og så har vi også, skal vi se om jeg får til å vise dere, muffins chocolate chip, og det er da bare, du trenger egg og smør, og alt står på pakka og sånne ting, og så får du 8 muffins. Så det her skal bli spennende å smake på. Vi har kjøpt også 2 andre varianter av noen sånne kakegreier som vi skal prøve etter hvert. Men vi begynte med den her, for den hørtes best ut. Den andre hadde noen sånne apelsingreier i seg, og det er ikke jeg sånn kjempeglad i. Du er så ille konsentrert, Guro. Ja. Mamma, vil du ha litt ekstra frosting? Oi, ja, takk. Rett i nebbe, Guro, som Grim ville sagt. Rett i nebbe? Jeg er ikke nødvendig å spørre om det, vet du. Noen flere som vil ha ekstra frosting? Jeg trenger ikke så mye frosting, men jeg kan få litt ekstra, da. Jeg trenger liksom ikke... En meter frosting, det trenger jeg ikke. Den var god. Det var den. Har du lovet til mamma? Ja, men jeg tenker, går det an å mate? Mamma har kjøpt seg flueetende plante på plantasjen. Så dette skal jo bli interessant å se hva som... Jeg likte liksom, du har virkelig vist deg hvordan det foregår på... Plutselig nå sa du at det fulgte her. Nei, ikke sant? Da er vi på vei ut i skogen for å filme nok en lookbook. Mamma er med. Mamma er med. Mamma har ikke så mye stemme, men mamma er med. Guro er med. Det er med. Alle er med. Så går her med tripod med kamera, og jeg og Guro har med oss hver vår bag, for vi må nå skifte i skaven, det blir gøy. Altid spennende. Så vi tenkte vi skulle gå litt ned mot vannet i dag. Siden forrige lookbooken filmet vi jo litt mer i skav, og så får vi se hva slags location vi finner. Vi er midt i filming. Jeg trodde aldri jeg skulle drive og skifte i skaven. Det er såpass, det skal jeg innrømme. Men vi får jo så utrolig mye bra sånne locations ute i skaven her. Vi skal, ikke heller, vi skal ned til vannet etterpå og filme sammen med mamma. Men akkurat nå så skal vi se om vi kan få til et hverdagsantrekk til. Yes, og jeg fryser, så jeg har dratt med jakka sånn feil vei, så her er jeg. Guro har på seg sånn skikkelig tynn skjorte, så hun bare, dette var jo litt kaldt. Jeg fryser. Men vi overlever. Ja, ja. Vi har nettopp vært forkjølet, vi blir ikke forkjølet en gang til da. Nei. Er ikke det regelen? Det er regelen. Det er regelen. Det er det jeg visste. Yes. Da er vi ferdig
Pluss at vi har tatt en hel haug med bilder. Eller, det er egentlig helt feil å si. Mamma har tatt en hel haug med bilder. Mamma, og det har vært vår fotografer for the day. Og tatt en hel haug med bilder mens vi har holdt på. Litt mellom vi har holdt på. Og bare litt sånn... Ok, jeg hørte mjøving. Ja, jeg også hørte mjøving. Stålhus! Jeg tror kanskje det er dem som var der borte. Og så Gro, jeg tror ikke Ståle er den eneste pusen i skreven her. Nå stikker jeg av gårde. Nå stikker jeg av. Nå skal jeg og det kjøre hjem til han og spise middag. Så nå får dere kose dere med Pia resten av kvelden, og så ses vi i morgen. Japp, yep. Jeg skal snart bli hentet av Robin. Ja. Og så skal jeg opp til Kent og Kristine og spise middag. Det gleder jeg meg til. Det blir koselig. Og jeg har fått så stil redigert ferdig lookbooken. Jeg har satt sammen klippa i den rekkefølgen de skal, og så må jeg bare skrive hvor antrekket er og sånt fra. Den ble vel den korteste hittil. Ja. Men det gjør ikke noe. Nei, han er fint. Vi har nå fått litt sånn, hva skal vi kalle det, dreisen på å lage disse lookbookene, så da kan det enda komme litt flere. Ja. Det hadde vært utrolig stilig å dra tilbake, så å si, samme sted når det har blitt snø, og lagde en sånn fin sånn vinterlookbook, for det tror jeg hadde blitt ordentlig fint. Det hadde blitt veldig fint. Så det gjør vi helt sikkert det. Så da sier vi ha det til Guro for i dag, og så ser dere meg etterpå. Den eplejusen her er utrolig god. Vi kjøpte den i Sverige, jeg tror det kostet 50 kroner, og så får du en sånn svær... Jeg husker ikke prisen. Så det kan hende jeg bare løy totalt nå når jeg sa det var 50 kroner. Men i hvert fall, den er utrolig kjekk å ha bare stående i kjøleskapet, og så er tuten er over, så vi bare klemmer der. Hvis vi vil ha et glass med juice, selvfølgelig, så holder vi da et glass under da, selvfølgelig. Men vi satt den inn i går. Jeg synes ikke han var så veldig god, ikke han var helt kald, men i dag som han er helt, helt kald, så var det kjempegodt. Robin kommer straks. Han sendte meg melding og sa at han kjørte fra jobben. Så klokka er liksom, ja, han er 6:55, noe som vil si at mest sannsynligvis har han hatt kunder som ikke har gått når butikken stenger. Og det tror jeg han synes er litt irriterende. Så det er sikkert kanskje derfor han... er litt senere enn normalt, men det gjorde ikke meg noe. Jeg rakk å gjøre det jeg skulle, og da fikk jeg jeg fikk redigert videoen, sånn som jeg nevnte i stad. Jeg må fortsatt skrive inn hva vi har på oss, og hvor det er kjøpt og sånne ting. Og så har jeg et par andre klipp som jeg skal legge inn, som jeg finner sang. Og så tok mamma så utrolig mye fine bilder i dag, at jeg tror det at jeg skal prøve å få skrevet et blogginnlegg, som vi kan legge ut samme videoen i morgen. Vi legger jo alltid ut et blogginnlegg samme videoen, men jeg lurer på om jeg skal prøve å få skrevet og tatt med noen av bildene som mamma tok, for det ble en del bra bilder i dag. Jeg la ut noe på Instagram også, men det er jo noe som ble tatt med mobilen min. Mamma tok jo masse bilder med kamera vi hadde, med det store speilreflekskamera, så det ble veldig mye bra der også. Så det er liksom det jeg har lyst til å få med i blogginnlegget da. Velkommen til bilen til Robin. Robin er inne i butikken for å kjøpe seg noe cola, så han hadde vært gjennom å skifte, det var derfor det tok litt, eller ikke to, det tok ikke tid, og jeg har jo egentlig hatt nok å gjøre, så jeg har ikke akkurat ventet heller, men folk hadde gått ut av butikken når de skulle i dag, det er alltid positivt det. Jeg ble veldig fascinert av han som syklet der, for han syklet uten hender, og det har jeg aldri klart å lære meg. Det har vært en veldig... koselig kveld hos Kent og Kristine, sammen med Robin og Kent og Kristine da, selvfølgelig. Så vi spiste hamburger og koste oss, og det var en veldig, veldig koselig kveld. Litt deilig å være tilbake hjemme nå, for nå skal jeg gå og legge meg, tenkte jeg. Jeg er litt trøtt. Vi satt og gjespa hele gjengen den siste tida hos Kent og Kristine, og Kristine skulle opp på jobb i morgen. Så hun måtte opp klokka 6, så vi bare, nå skal heldigvis ikke vi. Jeg skal være så ærlig at det var det jeg tenkte. Takk og lov at det ikke er meg. Før jeg avslutter, så hadde jeg bare lyst til å snakke om en liten ting. Vi fikk noen kommentarer om det at vloggen fra i går var såpass kort. Vi vet at dere helst vil ha lengre vlogger, men vi har sagt flere ganger at innimellom så får vi bare ikke til. I går var en av de dagene jeg var på jobb i 8 timer, og da er det vanskelig å få filmet veldig mye de få timene jeg ikke er på jobb.
Fordi at man gjør ikke så veldig mye. Så noen ganger så må bloggene bare bli korte. Vi vet det er kjedelig, og vi synes det er kjedelig selv også, men sånn skjer bare, for vi har ikke... Altså, dagene våre består ikke av action og spennende ting fra morgen til kveld. Dette er livene våre, og sånn er livene våre. De er kjedelige innimellom, og det er ikke noe vi på en måte kan beklage, fordi at det her er det vi filmer. Vi filmer hverdagen vår, og sånn her ser hverdagen vår ut. Det hadde ikke vært noe morsomt for dere å sitte og se på 10 minutter med ingenting heller. Så det er liksom på en måte litt grann den der at det at jeg og Guro sitter på sofaen og ser på YouTube-videoer, det er jo ikke noe vi kan få vlogga. Og i går så var det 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 bestod av på kvelden, mens vi ventet på at vi skulle hente mamma. Så dessverre så blir bare noen dager sånn. Vi håper jo det at det, altså vi prøver jo å få til det at det skal bli flere av de som er litt lenger, og det blir det jo også, så derfor så må det nesten bare bli den lille korte innimellom. Hvis dere synes korte vlogger er kjedelig, så kan dere alltid bare hoppe over og se på morgendagen i stedet. Det er helt lov. Det er ingen som blir sure hvis ikke dere har lyst til å se på alt. Vi skjønner hvis ikke dere vil se på alt. Men det er bare litt denne greia med at vi får faktisk ikke til at alt blir langt, og at alt blir spennende dessverre. Men det er jo heldigvis flere av de lengre dagene da, så vi får trøste oss med det. Vi ses i morgen. Nå skal jeg gå og legge meg, eller jeg må redigere vloggen først. Egentlig så skulle jeg finne sang til videoen i morgen også, men det tror jeg gjør i morgen, gitt. For nå sliter jeg litt med å holde øye oppe. Så da ses vi i morgen, og så får dere ha en flott dag. Natta!